Hei Dag, denne presentasjonen skal handle om Marshall-hjelpen, og jeg skal finne ut av hvordan funksjonen Marshall-hjelpen spilte under den kalde krigen. I denne presentasjonen skal jeg først begynne å fortelle litt om den kalde krigen, og så skal jeg fortelle hva Marshall-hjelpen var, litt om Marshall-hjelpen i Norge, og litt sånn om synet på Marshall-hjelpen, og litt rundt om hvordan Europa i dag ville vært uten Marshall-hjelpen. Og så kommer jeg til å avslutte litt med skildene mine. Ja, så først hadde jeg tenkt å bare forklare kort hva den kalde krigen handlet om. Og det var en slags spenningstilstand mellom vest og øst, og da mellom USA og Sovjet. Og denne spenningstilstanden skjedde jo til tross for at de faktisk var allierte under slutten av 2. verdenskrig. Og så er det sånn at man har ikke noe sånn fast dato når den begynte når den slutta, men man sier at den kalde krigen var fra ca. 1947 til 1990. Og det som kjennetegnet den kalde krigen var at den ikke hadde noen militære konfrontasjoner, som vil si at det var ingen kamper og ikke så veldig mange dødsfall, da, som det for eksempel var under 2. verdenskrig. Men det var nære på flere ganger, blant annet under Berlin-blokaden, og da spesielt også under Kuba-krisen. Derimot, i stedet for at den kalde krigen handlet om krigføring, så handlet den heller om opprustning av militære, trusler om å faktisk lage en krig, og ideologier. Så hva var egentlig Marshall-hjelpa? Det var et slags amerikansk hjelpeprogram som ble gitt til Europa etter 2. verdenskrig. Og det gikk ut på at de landene som ønsket kunne da motta ulike lån, motta forskjellige forsyninger eller få økonomisk støtte fra USA. Da. Noe som da ville komme veldig godt med oppbyggingen etter den store krigen. Men USA stilte fortsatt et krav for at de skulle motta denne støtten. Og det var da at landene som mottok Marshall-hjelpen måtte samarbeide med hverandre. Og det her var da veldig viktig for at de ikke skulle starte handelskriger mot hverandre. Og til sammen svarte da 18 land eller territorier som tok imot denne hjelpen. Ja, og Marshall-hjelpen ble lagt frem 15. juni 1947, av George Marshall, og det er nettopp der navnet på denne hjelpen kom fra. Og så kan man på en måte si at Marshall-hjelpen kom som en følge av det vi kaller for Truman-doktrinen. Og Truman-doktrinen var da retningslinjen for den amerikanske utenrikspolitikken, og meningen med den var at den skulle motvirke kommunismen. Og så Marshall-hjelpen i Norge. I utgangspunktet så takka den regjeringen som den gang da satt med Gerhardsen, takka utgangspunktet nei til denne Marshall-hjelpen. Og det var jo da mest på grunn av at de mente at når de ikke trengte denne økonomiske bistanden, og at man på en måte ville klare å gjøre det på egen hånd. Også fordi det heller ikke passet med den daværende regjeringen sin utenrikspolitikk. Så frem til 1948 så drev Norge en såkalt brobyggingspolitikk. Og det betydde at man ønsket å være nøytral, da. Man ønsket ikke å ta en side, og de hadde lyst til å samarbeide med både Østen og Vesten da. Men Norge takket jo til slutt ja likevel. Så over 4 år så mottok Norge omtrent 450 millioner dollar. Og den gangen da så var det utrolig masse penger. Og hvis man ser det utifra hva verdien på den pengene hadde vært i dag, så hadde det vært ca. 60 milliarder norske kroner. Og for å sette litt i perspektiv, så hadde det betydd i dag at vi kunne bygge
ja, opp mot nesten 8 nye ganske bra sykehus. Så det sier at det var ganske mye penger den gangen da. Og for Norge så betydde ikke Marshall-hjelpa bare at vi mottok en del penger. Det betydde også at vi ble veldig fikk en del innflytelse fra USA også. Og det kommer da blant annet av at vi nå på en måte begynte å handle og selge og kjøpe varer med USA. Og det førte da til at veldig mange varer kom til Norge og ble veldig populære, samtidig som at den amerikanske livsstilen også ble mye mer tilgjengelig. Og også amerikansk film og musikk ble også veldig godt tatt imot i Norge. Så nordmennene begynte da plutselig å se på ja, Hollywood-filmer. Og amerikanske artister som Elvis Presley ble også veldig populære i Norge. Som da følge av denne innflytelsen de hadde på oss etter vi mottok Marshall-hjelpen. Så ja, synet på Marshall-hjelpen. Så den ene siden av det er jo da at man tror at den hjelpa Marshall-hjelpa ga da, har ført til at landene, eller flere land kom veldig raskt på fot igjen etter krigen. Og faktisk alle landene utenom da Tyskland fikk en ganske mye større økonomi på grunn av denne hjelpa. I tillegg så har jo også Marshall-hjelpa vært veldig bra for det økte samarbeidet i Europa. Og USA har jo også nytt veldig godt av det selv, med tanke på at de fikk økt sin egen industri. På den andre siden så har jo også Marshall-hjelpa vært med på en måte å opprettholde denne kalde krigen som allerede var i ferd med å blomstre enda mer. Og det at for eksempel da Norge sa ja til Marshall-hjelpen, liket med andre land, så følte det på en måte at de tok en part i denne kalde krigen, at Norge og de landene som sa ja til Marshall-hjelpen, var på en måte på lag med Vesten og på lag med USA. Da. Og det her følte da videre til at Sovjet mistet sin innflytelse, siden da USA tok over innflytelsen til de her landene. Og i tillegg så mistet også kommunistiske partier i de her landene sin egen popularitet. Og det at de her landene på en måte tok parti ved å ta imot Marshall-hjelpa, førte da til at de på en måte ble dratt inn i den allerede eksisterende kalde krigen. Og det er også en av de hovedgrunnene til at NATO ble opprettet, nettopp fordi at Vesten følte på en måte at de måtte gjøre seg klar da, til å være i krig i tilfelle Sovjet skulle gå imot dem. Og Sovjet gjorde det samme på sin side og svarte med Warszawapakten. Ja, så er det sånn at ingen vet jo egentlig hva som ville ha skjedd i Europa hvis USA aldri tilbudte seg denne Marshall-hjelpen. Men det er ganske stor sannsynlighet for at de ulike landene ville ha brukt mye lengre tid på denne gjenoppbyggingen, da de ikke hadde nok penger og ressurser til å gjøre det. Og vi vet også at Marshall-hjelpen hadde en veldig stor betydning for Norge, med at vi raskere kom oss på fot igjen, som gjør at vi fikk en ganske godt veletablert industri, og vi fikk også utviklet ny teknologi, og utviklet en veldig bra velferdsstat. Og hvis man på en måte trekker det enda lenger, så kan det faktisk uten Marshall-hjelpa kanskje ikke vært mulig å hunge seg på det her oljeeventyret, kun 20 år etter en så brutal krig. Og det i verste fall kunne jo ha ført til at i Norge i dag ikke hadde vært et så rikt og velstående land som vi da er da. I tillegg så vet man jo ikke heller hvordan ideologi de ulike landene i Europa hadde hatt. Fordi Marshall-hjelpa førte da til at man fikk bremsa denne kommunistiske utviklingen som
som var i Europa. Og da kan man jo spekulere i om hvis USA aldri hadde gitt denne Marshall-hjelpa, kanskje vi ville hatt en mye større innflytelse av Sovjet, og som i dag kanskje hadde ført et enda mer kommunistisk Europa enn det vi har da. I tillegg så vet man jo da at denne Marshall-hjelpa da førte til et større samarbeid mellom landene i Europa. Og hvis Marshall-hjelp aldri hadde kommet, så vet vi ikke om det samarbeidet vi har i dag hadde vært like bra. Og da kan man jo begynne å spørre seg selv om hadde EU faktisk vært like stort som det er i dag, og hadde kanskje vært et helt mindre antall land som hadde vært medlem da. I tillegg så ville nok også den, ja da, muligens den innflytelsen fra USA som kom med Marshall-hjelpa, gjort at vi i flere land i Europa kanskje hadde levd en helt annen livsstil. Kanskje ikke vi hadde vært like opptatt av USA og maten og folkene der som vi da er i dag. Ja, takk for meg. Det var min presentasjon om Marshall-hjelpen. Og det her er da kildene mine. Ha det bra!